در مدرسه. På skolen. ما کجا هستیم؟ Hvor er vi? ما در مدرسه هستیم. Vi er på skolen. ما کلاس درس داریم. Vi har undervisning. آنها دانش آموزان هستند. Det er elevene. این خانم معلم است. Det er læreren. این کلاس درس است. Det er klassen. ما چیکار می‌کنیم؟ Hva gjør vi? ما درس می‌خوانیم. Vi lærer. ما یک زبان یاد می‌گیریم. Vi lærer et språk. Jeg lærer engelsk. Man engelsk yad Du lærer spansk. Han lærer tysk. Vi lærer fransk. Dere lærer italiensk. De lærer russisk. Det er interessant å lære språk. Vi ønsker å forstå folk. Vi ønsker å snakke med folk. På skolen. Hvor er vi? ما در مدرسه هستیم. Vi er på skolen. ما کلاس درس داریم. Vi har undervisning. آنها دانش آموزان هستند. Det er elevene. این خانم معلم است. Det er læreren. این کلاس درس است. Det er klassen. ما چیکار می‌کنیم؟ Hva gjør vi? ما درس می‌خوانیم. Vi lærer. ما یک زبان یاد می‌گیریم. Vi lærer et språk. Jeg lærer engelsk. Man engelsk yad migiram. Du lærer spansk. Umard almani yad migiram. Han lærer tysk. Vi lærer fransk. Dere lærer italiensk. De lærer russisk. Det er interessant å lære språk. Vi ønsker å forstå folk. Vi ønsker å snakke med folk.